fuck me. The trip is over. Fucking Nanook just... Oh. God damn. Oh, God damn. Oh, my God. He just attacked the porcupine. Fuck me, Nanook. Nei, ikke rør! Hei! Nei! Ikke rør dem! Er du en idiot, eller? Satan, nå! Oi, helvete, ha. Ja, rolig! Jeg får ikke hjelp deg. Rolig. Shhh. Shhh. Nå, rolig. Å, syke satan.